I en rosa helikopter ska jag flyga hem till Euro. Når de tror de lever ikonisk. Og sniffer parasett av golden gutta. Kanskje dere får dere noe å glutte. Når de tror de lever ikonisk. Fett å sniffe parasett av golden gutta. Kanskje dere får dere noe å glutte. Hello.